stadig vekk inn nye ting til utstillingen vår, fordi at vi har jo oppfordret folk til å låne ut gjenstander, dokument, ting som kan ha interesse. Så nå skal jeg henge opp en reingjetekontrakt som vi fikk inn i dag. Og så har jeg kanskje en avisartikkel til på lur, som jeg skjønte det var litt interesse av, så da skal jeg se om jeg kan få plassert det i utstillingen. Jeg gleder meg veldig til dette. Vi som har jobbet med det har holdt på i flere måneder, så nå er det liksom like før, og vi har kommet bort til et tema, et emne som har vært utrolig interessant og motiverende å holde på med. Du kan stadig opp nye spennende ting, så vi håper vi klarer oss å få formidlet en del av dette her da. Sånn at folk som bor her og andre får bli kjent med denne historien om tamreindrifter i Bykleheien. Det er ikke så mange som kjenner til historien. Det vet man jo ikke helt, men liksom du ser ingenting rundt deg nå som liksom minner om historien. Sånn som man kan gjøre med andre ting i forhold til bygg og en vet om ting. Men, så den må vi løfte fram, så den blir kjent. Velkommen til første arrangement i Kulturdagene i Bykle 2015. Starten på arrangementet Kulturdagene i Bykle, den hadde vi allerede i mars. Da kom der et rundskriv som oppfordret kommuner og andre til oss å planlegge noe i forbindelse med Kulturdagene. Og der kom med noen stikkord om hvordan skulle finnes som tema. Og det var nabolag, mennesker, aktiviteter og fysiske kulturminne. Vi fikk nok så fort kontakt med en mann som heter Kjell Bitostøyl, som skal ha første innslag her i dag med et foredrag som heter Tamreindrift, en samisk kulturarv. Det viktigste erfaringen som jeg har gjort når det gjelder å forske, kan man kalle det forskning, på samer, og først og fremst sørsamer, det er at de har fartet utrolig mye, og de har gjengitt på ski, mil etter mil, i fjellviddun, gjennom en reinsflokk. Til mer en grev i det stoffet, til mer ser en at den norske stat, først og fremst, men også andre viktige institusjoner, har anonymisert samene til de grader, og det skal du få noen eksempler på også. For det er en historie som da betyr at de må skrive historien på nytt, for det er mye, den største hersketeknikk, slik som jeg har erfart så langt, det er det en, ikke det en sier, men det er det en lett være å si. Og hvorfor vi kaller det en samisk kulturarv, det er utifra den enkle grunnen at samtlige tamreinlag som jeg har vært borti, og som enten hever våre, eller som nå er avviklet, så har det våre samiske gjetere som har vært med i starten, og det er de som er sytt for at dette her blir vellykket. Dette er en bok, Villreins rike, som handler om Vestheiene. Jeg skal lese. Da Thorvald Meyer Heiberg overtok heiene, anslo han at det ikke var mer enn 100-200 villrein i området. At ikke bestanden var større skyldes ifølge Heiberg tamreindriften som foregikk i samme område. Samene hadde leid terreng av grunneierne, men da Heiberg overtok, sa han straks opp disse leiekontraktene. Samene fikk ett år på seg til å avvikle driften og komme seg ut fra traktene. Under avviklingen kjøpte Heiberg ca. 200 tamrein som skulle gå inn i oppbyggingen av en ny villreinstamme. Etter at samene hadde trukket seg ut av området, viste det seg at ca. 100 tamrein ikke var klart å samle inn. Det totale antall dyr var da 400-500 dyr, og det var denne stammen som stort sett dannet grunnlaget for den villreinbestanden som i dag finnes i Setesdal. Og det er den da som i alle dokument, nå inkludert heiplanen, heter Europas siste villrein. Bare så du vet det. Så må jeg da gi vi på deg noen av de mest kunnskapsrike som jeg har vært borte i og intervjuet, er altså Ingvar Jåma fra Fosen. Han er et leksikon i seg selv, og han har bygd 52 jordgammer, så vidt jeg vet, og han har vært på Grønland og driver med regn og har veldig kunnskap om naturen. Og han har jo sagt et fenomen som er litt interessant, og det er at når det handler om en del kunnskap om naturen, så sier han det var for det meste samisk kunnskap, men fjellbøndene fra fjellgarene, de bruker det, altså en slags felles kultur mellom det samiske og fjellgarene her i Sud. Så har vi da Olde
mor til Ståle som er her. Hun da fikk en jente, blant annet her oppe, som er bestemor av Ståle, bak en stein. En stad her. 11. november. 1896, ja. Ja, tøff dame, og hun har jo mye, skrivet mye om henne. Jul Lund var en av de som omtaler henne. Så kom det Ivi til Uvedal, og men så er det jo da sagt noe artig her av i bok, Halvard O. Breive. Jeg var ikke god på Setesdal-dialekt, men jeg får prøve så godt jeg kan. Og ja, vet du med Gjette med mange finsko, Lisle Margrethe, Marie Stengel, Kristine Gjeskeli og mange are, både Jento og Kono. Kven de var like fæle som karan, de kasta og merkte, men de gjorde ikke antall slakta eller hjalka. Altså, de var med på det meste, men de var ikke med på slakting eller hjalking, eller kastrering, for de kunne som ikke vet det. Her er under avviklingen, da samlet de ihop døyre, og dette er på eisen. Mye om, ja, utenfor samvirkelaget på Rysta, kan han si, på årene der, Bjørgomisjå. Det var en skjellet hending som folk myntes lenge. Da sammantrekte seg tilbake her ifra Hovdenområdet, så var det jo da lokale folk som kom i gang med tamreindrift. Han som sendte det, det er liksom han Jul Lund, da, som har kledd seg i samme klei til og med, og som var da den som sette i gang driftet. Men han har jo med seg veldig mye lokale folk. Kan ikke nevne det sammen her, vi vet navnet på de fleste, men han som sendte det er Svein Hovden, som da har lasso. Da meg da var til kyrkje i året, da kauten i sko, men da våre for små, da klemde hennes tå, si dulla i då, si dulla i då. Tommen, tommen, faurua, jo ikkede minje, røyrede, røyrede anken, gulede mitt ikke tjoja, garkun bjellua. Nå må boa sove, seia vi mi ut og gå, si åkur i pappa vi kras i slå, plukke blå e blomma, fjeran lisle bo. Tommen, tommen, faurua, jo ikkede minje, røyrede, røyrede anken, gulede midite tjoja, garkon pjellua. Tommen, tommen, faurua, jo ikkede minje, røyrede, røyrede anken, gulede midite tjoja, garkon pjellua. Denne her tingen som jeg held her i hånden, det er et utrolig unikum, om man måtte si, ifra Bjåen. Det er noe som Knut og Gunnil hever på garen sin, og det er komse, altså et lite seng, kan man vel si det, til en nyfødt unge, som etter alt å dømme har kommet hit i 1880-året, kanskje med Jon, jeg sa Stangfjell, men Arefjell er jo det retteste navnet, men han, de har ikke unger selv, så det er mye mulig at det er familien til Laila Renander henne, at noen av de ungerne der kan ha lege i den her. Uansett, det er et helt sjeldent stykke som da jeg tenker godt vare på av folk på Bjørn. Det som jeg var mor når jeg var borte og hentet den her komsa, så var hun Margit, tror jeg, ja. Kan det stemme det? Ja. Dulla, fortell det at i 1942, når hun var nyfødt, hun huksa det selvsagt ikke sjo, men andre oppe der huksa det, da ble hun altså transporteret i den her komsa ned til Grungedal kyrkje for å døypast. Og da var det en av reinsjeterne som måtte løpe ned liene ned til Edland, det bratteste liene. Det forteller vel også noe om interessen for en del av vår historie som ikke har kommet godt nok frem, satt jeg og følte på. Og jeg fikk den følelsen altså når jeg satt her og hørte på de her to kjempeinteressante foredrager og presentasjoner av bildene, responsen fra salen, så satt jeg og tenkte på det, og se, min historie her oppe er jo så enkel at jeg flyttet opp hit 10 år etter at tamreindriften ble lagt ned.
Og jeg føler jo at det har vært ganske delaktig I lokalsamfunnet her I den tida etter det, altså fra 88 og frem til nå. Denne historien ikke ukjent for en innflytter, men den jammen ikke mye kjent heller. Jeg har hørt om den, bruker av den, men nesten alt som jeg fikk presentert I dag var veldig nytt for meg. Och så fick Fenje då det var väl I fjol att det fick ett uppdrag så var det en historia om reindrift samernes reindrift här I Setesdal som skulle illustreras så det är flera motiv från sama och reinstyr Det jeg skal bidra med I så måte noe papir som jeg farer gjennom ifra, som Torjus Breive etterlet seg, som da nå har kommet til Bykle kommune. Men aller først skal vi ta en veldig oppsummering av de som av tamrein la I Setesdal. For det som skjedde først var at det kom samer med egen rein. De kom ut til Telemark, men av en eller annen grunn så havna veldig mange ned I Setesdal. Og det ser vi jo I forhold til området vi I nå. Det jo fantastiske, fine områder for beite og for å drive med tamrein. Og så var det dette at når villreinen var borte, så lå det på en måte vidduen mer åpen for tamrein. Men det første som skjedde av organisert tamreindrift borti her, det var Jul Lund, lensmann Jul Lund. Og for dere som har sett utstillingen, så den her pulken der nede, den skal være etter han da. Den jo da å finne til vanlig nede I Valle på Lensmannsgarden der. Han startet opp det første tamreinlaget I 1895, og det heter Setesdalen Reinsamlag. Og han har nok med seg forskjellige folk. Han kapte jo rein av tamrein, altså samene, og de hadde egen rein, og Det stender ikke så mye om eierne her, men styremedlemmene den gangen, det var Bjørgulv Rysta, Knut H, eller K Rysta og Gunnar Rysta. Men vi må til 1903, Fyri Breive Reinsamdyrsamlag, heter det den gangen, ble stiftet. Det varte da I 17 år, fram til 1920. Og da kom det da vel inn, hvis ikke jeg husker helt feil, Kaurin. I alle fall kom det en utavbygds eier på et tidspunkt og førte til at dette her laget rett og slett gikk konkurs, kan man vel si. Men på et tidspunkt så var det også aksjeeier fra Valdres, og de samme folkene ble da faktisk kontaktet når da, altså Helge Kvame blant annet, ble kontaktet når det tredje laget skulle stiftes her. Det som på en måte det meste... Vi vet mest om, og det AS Bykleheit Reinsamlag, som da ble startet opp med en aksjekapital på, her stedet, 50 000. Det riktig? Ja. I alle fall, de greide å stable på bøyene lokale eierer, og det å få lokale eierer var å lurt og grunneierer med for å kunne få høve til beite, men det var ikke tilstrekkelig. Det betyr jo at De måtte ut og leige beite både på Telemark-sida og sjavsagt på både siden av dalen her I Bykle. Og det en lang historie, men bare da sier at dette her varte da fram igjennom det lengst varende laget her I nærheten, og det helt på mye lenger her I Setesdal enn det gjorde for eksempel på Hardangervidda. Der var det krigen som gjorde til kaos, slik at de måtte avvikle 57 var det siste tamreinlaget på Harangvidda lagt ned, mens I Setesdal helt enn det gående helt til 1978-79 da måtte en slakte ned da, og den historien ble jo også nevnt på litt I år. Det her Bykleheit tamrein, eller jeg jo fra Bjån da, driver Bjån Fjellstove, og det med tamrein jo jamt vært en viktig del av okkos historie, jeg husker jo så vidt at det var tamreindrift, og pappa var jo mye med, Sigurd, som her, og goffa min, og sikkert bak igjennom. Så det var jo, for fjellgarene, så var det jo en veldig viktig del av livet her. Og det mye historier, så mine kjeller jo da mest fra pappas avsagt, og I tillegg til det som jeg leser litt I Knut Gjerdens bøker og forskjellige annet.
Men i alle fall, her, vi kan nesten si at det er glemt næring her i Bykle vår. Og det er veldig moro nå at Unn og Leif er tekket tak i det her i kommunen, synes vi. Veldig stas med en slik dag som vi gjør i dag. Og Bykleheit Hamreinssamlag, det drev jo, det startet i 1930 og drev jo frem til 1979. Det var, som Kjell sa, et av de flere selskap i Bykleheie. Og det har ganske mye dyr, da på slutten så var det vel helt opp i 4000 dyr. Det varierer nok litt, men etter krigen så ble det en stor flokk. Og beite, det ligger noen kart rundt omkring her. Da ser det litt om området de bruker. Og beiteområdet, de måtte jo leie, det var ikke nok med det som grunneigerne Sjavehae, de måtte jo leie i tillegg. Og det gikk jo så langt sør som Vattendalen på Vestheie. Og givet mot Burte her på Austheie, ned gjennom til Valleheiene. Og helt nord mot Grungedal og Vågsli på Vestheie. Så det var et stort område. Og de som var aksjeeiere, det var jo stort sett de i fjellgårdene her på Breivi, Bjån, eller Flaten og Midbøy Breivi, Bjån. Men så har du jo på Edland, Straumstøyl i Gunvaljord. Og i tillegg ned gjennom Vattendalen, Berdalen, Stavnes, Eisklie. Og jeg beit så var det vel også helt ivet til Sulldal, aksjeigra der. Nå er det på dette her arrangementet her, hva synes du om det? Ja, det er jo litt spesielt for meg da, for at jeg er jo til den ene sameslekte som kom hit på 1890-tallet med rein. Bestemor min er født her. Jeg har veldig hjertebank. Tårene sitter egentlig litt løst. Veldig fint at Bykle kommune eksponerer den delen til historien som tamreindrift og samene har spilt her, synes jeg. Og dette er ordentlig viltburgere. Ordentlig viltburgere til Harlak. Jeg hører du er her. Lyng er bra. Ja. Håper det smaker. Ja, takk for det. Det var hyggelig. Ja. Det er jo så skal vi beskrive det da. Det er kompliment. Ja. Det godt vanskelig. Det smaker veldig godt i alle fall. Du koser deg i dag? Ja, veldig ja. Hva synes du om at det er noe sånt sett her da? Det er kjempeflott. Det skulle ha vært lenge før å begynne med det, for det var enda flere som har vært med på dette. Av de som har vært med på slaktinger og renseutdrifter. Men det er godt at jeg har gjort noe i alle fall da. Du er en siste av en lang rekke av renskjetere i Bjørn-familien, stemmer ikke dette her? Kan du si litt om de som var fyrer deg? Ja, jeg kan jo si, jeg er ikke gjett så mye da, men jeg var mye med å arbeide på hegnor og slikt. Og, men ja, bror min så vi gjett temmelig mye, og Sjurbjåe, og ja, og tidligere onkelen min Sveinbjåe. Og, ja, og faren min Aslag også, men... Jeg har ikke spurt mange gjetere om det samme spørsmålet, for det er en myte, tror jeg, langt på vei, at en er født med innebygd kompass. Hva mener du om det? Ja, nei, men du kan tenke deg selv innbygd kompass, men ta nå hvis den ser ut over hytten uten her og alt, og du fikk den tykke skodda, så er det ikke lett å finne fram. Det er det ikke. Da vil folk gå feil, men det var sjelda de karene gjorde det, altså. Men nå lærte nå jeg, og jeg har nok så god sans for å finne fram i tykt vær selv. Men om det kommer seg gjennom lærdommer. Men jeg må si, Zombie, han kunne den kunsten altså, å finne fram. Men så mange var det ute på gjeting samtidig, for det var jo døgnvakt, noen ganger var det nattgjeting, men så mange var det vanligvis på vakt? Da var det seks. Og da, det var annet hver døgn, og det ble litt hardt. Og,
Vi prøvde å være to og så ha døgn ekstra fri, men det mislykkes. Så det var ikke så greit. Da hadde du lett for å miste flokken. Så tre måtte vi være, og det var vi. Og da foregikk den nattgjeltinga, det var særlig her bak Alten og ut mot Auversvatten og opp imot Bukkenuten. Og at og fram særlig der, for her var så god oversikt, og du så flokkene med. Og klarte mer å passe på kalven i stedet for lettere for å miste det kuperte terreng. Og som sagt, kalven, det ble jo nevnt den. Simla kalver, vi sa alltid det at hun kalver nord for Børtedalen da. Og da kom de ofte og trekte hit, og da var det fint å ta imot flokken her da.